Dette er gutta. Ja. Oh, hallo igjen, og velkommen til enda en sending fra Gutta på gulvet. Faktisk sending nummer 15 i 2024. Ai, skal faen meg... Vi skal ikke bare klare 52, vi skal klare 69 i år, for å si det mulig. I dag blir det two-man show. Det er meg, Anders Skoglund, som ønsker deg velkommen til Gutta på gulvet. I dag har jeg med meg selvfølgelig gode gamle, pelagisk næringssupermann, Bjørn Magne Uftamar. Hallo, Magne. Hei, hei. Ja, ja. Okay. Ja, det går. Går litt i opppussing og styr og stell her i heimen, men ellers går det greit, altså. Så. Ja. Ja, det går. Bare ta, knekke en liten tinn i helg. Må da. Ja, må det. Ja, går det. Ja, det går greit. Opppussing og opplegg. Det er jo da. Men det blir bra når du blir ferdig da, så. Ja, det er det. Litt og litt, så det ikke blir totalt... angstlammer, men sånn er det jo å ha et hus fra 70-tallet, så nå har jeg jo faktisk vært i kontakt med min egen kommune for første gang på mange år, da, sånn rent formelt i hvert fall, sånn til e-post om å måtte ha tegninger til huset mitt da, for å finne ut av smått og stort. Ja, det var ikke noen av svingersklubben vi bygger hagen ditt, kunne ha sagt det om man hadde kalt. Nei. For da bygger man av den senere. Det du kalte grillhytte var i realiteten svingershytte. Det likte ikke svingersklubben, likte ikke kommunen de var på befaring. Nei, jeg bare tuller. Neida. Ja, det blir jo litt sånn, det blir jo litt sånn. Men det hadde jo vært nydelig om noen hadde gjort det da, altså kamuflert det i litt stor grillhytte og så svingersklubb. Det er vel det nye store på landet, så er det vel store grillhytte og sånt. Det, og. Ja, det er jo liksom en perfekt måte å skjule det som egentlig er aktivitet og formål da. Skal du bare få en eller annen... En eller annen fyr med sånn penislås som ikke får pult uansett. Han kan bare hive noen par kubber på bålet, for det skal se ut som bare det er en litt grilling der inne, liksom. Ja. Nei, ja, det skjer litt stort. Jeg venter jo stadigvæk på noe. Skal skje noe litt... Det ser jo faen nesten ingenting i bergingspolitikken for tiden. Ja, bortsett fra at Trond Tystad visst nok eier en rustarhytte. Men... Før det var jo en nydelig dag i går, første runde i fotballcupen, Norges Cup. Ja. Herlig opplegg. Jeg så jo den, eller fulgte den sendingen på NRK, og det er jo sånn nydelig, sånn der, det er jo nesten sånn der fotball 17. mai. Det der at liksom at både eliteserieklubber møter klubber i fjerde divisjon. Og, ja, men det er jo det. Det er en tempe sånn, når du er for sånne små klubber heldig med trekninger, sånn, så er det jo stor hei. Sant? Det er jo med en kommune på rundt 5000 innbyggere. Det var sikkert 2000 folk på Østfold idrettsplass da året Østfold trakk brann i cupen da. Så får du jo alltid hjemmekamp også, så det er jo en vanvittig happening. Men dette er jo mange år siden, da spilte jo han Erik Bakke faktisk for Brannår, men han var jo bare sånn, gikk og luffet rundt der, for han ville spille minst mulig på kunstgras da. Så han gikk bare luffet rundt der og sa, ja, han kan vel aldri spille, du mot Østfold. Ja, men dere har jo en grasbane rett ved siden, og kunne brukt den i stedet for å si han. Ja. Så jeg tror faktisk Østfold også, men det er vel kanskje på den perioden de hadde aller beste lag også, og
Skal tro du tappte bare 2-1 eller 3-1 eller noe sånt. Det var jo ganske, det var ganske intenst faktisk en stund da det oppgjøret. Ja. Ja, ja, ja. Nei, men det, jeg så jo, jeg følte med i går, og jeg må jo si den der vanvittige kampen mellom Haugesund og Torbastad. Ja, jeg så jo live da, den der straffesparkkonkurransen. Det var jo helt nydelig. Så Torbastad i fjerde divisjon. Altså bare, det, han er, først holder de 1-1, og står liksom, han er keeperen, så bare for Torbastad, så bare har en sånn jævlig selvtillit, så bare tar han fire mål, stopper han fire mål, liksom. Ja. Det var helt sånn sinnssykt, sånn her. Og det er, som jeg har sagt mange ganger før, altså det er litt det der at, at fotball, det er liksom en idrett der, som spilles over hele verden, og det er liksom, altså alle har jo en teoretisk sjans til å lykkes. Altså, uansett om du er lutfattig, eller hvor du kommer fra, eller hva, så er det liksom en idrett, så alle har en mulighet. Mm. Ja, selvfølgelig, ja, det er mye drit i fotball, det er for mye penger, det er helt greit, jeg er enig. Men samtidig så er det fortsatt en av få idretter der folk faktisk har en sjans. Uansett hvor under solen du er, så har du en sjans, liksom. Jo, men det er jo litt fascinerende, altså, det er jo til og med lag for ferien, og så klarer å komme seg videre i disse her litt mindre europeiske køppene og sånt, og det er, i hvert fall hvis du, sånn som jeg ser Tottenham-supporter også, om Åstrand måtte nøye seg med både den ene og andre europeiske køppen også, men det er litt fascinerende, for du, enkelte lag du møter da, da må du drive og google deg frem til hvor de kommer fra i Europa også. Ja. Altså, det er litt, så det er jo da at selvfølgelig den Champions League er jo de aller største lagene, men det, altså, det er jo også en sånn litt sånn justis også, når du ser største europeiske klubberne prøvde denne superligaen, så var supporterne ganske effektive å stoppe da. Ja, nei, og, ja, nei, og som jeg så på TV i går, så var det intervju med han, treneren til Rosenborg, han er svensken. Han er, de møtte jo Sverresborg, det heter visst det i Trøndelag også. Det heter jo det i Bergen også. Men det, nei, han sa, han er nydelig, han treneren sa, liksom, Rosenborg kom inn i denne garderoben til Sverresborg, liksom sånn en nedslitt garderob med enkle forhold og litt mugg og litt sånne. Sa han bare at jeg skal ikke ha noen sånne nedlatende holdninger overfor disse her Sverresborg. Det er dette vi alle kommer fra. Det er faen meg godt sagt. Det er, altså, i svensk og norsk fotball, det er dette vi kommer fra. Det er her vi kommer fra. Det er liksom enkle mugg i dusjen og enkle benker og noen nedslitte greier. Det er dette vi alle kommer fra. Så sa han liksom, ok, noen av oss har hatt flaks og kommet oss over oppover systemet, men det er egentlig litt tilfelligheter. Ja, før, det er det. Og det er jo så jo, han er, en ting var, det var jo på denne Torbastad Haugesund-kampen, det var jo selvfølgelig han der keeper som fikk alle oppmerksomhet, og alt fortjent. Men en av de der spillerne på Torbastad fjerde versjon, hadde jo et nydelig mål også. Ja, så rett og slett holdt, altså i straffekunken da. Ja. Han skårte på Haugesund-keeperen. Og han hadde et mål i verdensklasse. Det var så arrogant og fint. Så det sier, altså, selv om dette er kanskje litt sånn halvfeite folk i fjerde divisjon, så har jo de fortsatt noe i seg, og en eller annen gang i tiden har det kanskje vært nesten litt sånn tilfeldig skille, med at noen har gått videre opp fra systemet, og andre liksom har forblitt. Ja, men det skal litt til å komme seg, og litt flaks skal du ha, og jeg tror liksom ikke, altså, men selv på sånn 3-4 divisjonsnivå så er det jo relativt stort sett veldig mye relativt godt trent fotballspillere også. Og, ja da, det er det. Ja, sånn, så det er nok litt, men klart det er jo litt sånn, altså alle har jo en tank, så det er flere av de aller beste spillerne i Norge har jo kommet ifra Finnmark, altså små plasser i Finnmark, eller Troms og sånt, det var vanvittig mye gode spillere for mindre plasser i Nord-Norge også, så da. Ja, jeg var jo sånn, Alta, hva var de spilte mot, og var det Tromsø? Nei, det er ikke Tromsø. Alta, nei, hva faen var det de vant? Det var jo sånn, de vant 11-0, 11-0, et eller annet da.
lagen. Så var han toppskåret alt. Altså, intervjuet han, så han satt på, på Teams da, tydeligvis i bussen på vei opp hjem til Alta, liksom. Og så var liksom, og han ene hadde skåret 7 av 11 mål for Alta, eller noe sånt. Ja. Altså, ja, liksom, ja, hvor tid fant du ut at dette kom til å bli en målrik kamp for din del, liksom? Nei, alle kamper er målrike for meg, så det visste jeg fra start. Bra kokke, da. Bare med en helt nydelig fyr. Ja, jeg stikker en kokke. Jo, men alt, ja, men klart alt er jo et godt. Altså, de har vel alltid vært i andre eller første divisjon også, så det er nok et tipptopp, eller et veldig bra. Ja, men, altså, ja. Nei, han sa han er kalleste sånn ekspertkommentator, men det er jo, ja, du må jo bare elske han for den der kokkeholdningen. Ja, ja. Sånn NRK på direkt, liksom på mobilen, som bare sitter i bussen, bak seg bussen. Ja, nå forstår du at det kommer til å bli en mål i kamp for din del? Nei, det forstår jeg i hver kamp. Helt nydelig. Nei, men det er, nei, synes jeg det er en flott tradisjon vi har i Norge, at liksom at selv om vi har sånn elitedivisjon og sånn topplag, så har liksom litt av det fotballdemokratiet, at også sånn her Brann og Rosenborg og Molde, de må faen meg reise til etter sånn her utkant og spille kamper i køppen, for å kvalifisere seg til liksom å komme videre. Det er litt det der, du ser liksom det der enorme engasjementet i folk, sant? Og jeg husker min far var såkalt sportslig leder i, eller sportssjef i sportsklubben, ja, det var mildt sagt ikke et betalt posisjon, for å si det sånn. Og han drev og kjøpte og solgte spillere og sånne, for Djerv. Det var jo, ja, alt var langt under gastronomiske sømmer, alt på å si. Men jeg husker de skulle ha de trekning til de her kampene, så var han helt sånn der, nemlig litt nervøs. Sånn, den første cupkampen, så var det nesten sånn der, han frynset til nerver. Så da hadde de sånn der overgangsvinduet her, dette er jo sånn 4.-5. divisjon, liksom. Så jeg husker, dette var før digitaliseringen av ting, så jeg husker, hva var det igjen da? Det var en eller annen sånn der student fra Fitcher som meldte overgang til, fra Fitcher til Djerv i siste liten, fordi at han studerte og bodde i Bergen nå, og var ganske god fotballspiller. Du husker, den gangen skulle du egentlig, da hadde de åpent sent på kveld på fotballforbundet, for at du skulle overlevere personlig de der dokumentene om sånn overgang. Det var helt utrolig å tenke på i dag. Du skal jo faderen ringe sånn i desperasjon sånn kvarter før denne fristen gikk ut da, og man kunne få dispensasjon til å sende på fax i stedet for. Så var det sånn, etter sånn 10 minutters behandlingstid, så var det sånn, ja, under tvil fikk han lov til det. Jeg husker en fader han stod der, vi hadde fax hjemme da, og mannen stod jo desperat og prøvde å trykke inn denne nummeren fort noen gang, få det igjen. Det er sikkert som kanskje han spiller fra Fitcher, og tror jeg betalte 5.000 kroner for henne, etter sånn, helt utrolig. Men du ser jo det der samme engasjementet som står i faderen, sant? Den gangen, den der gleden, og den der, altså det er jo det handler om. Det er liksom selv langt ned i divisjonen at folk tar det faktisk ganske seriøst, og det skaper mye glede og ja, samhold og sånne ting. Ja, definitivt, sant? Så er det jo, ja, men altså, det er jo ikke uten betydning heller, sant? Og det er jo sånne små plasser, sånn, som har en sånn helt enorm fotballkultur, sånn som så Sogndal også, sånn, så greier det å heldre seg i de to øverste divisjonene nå, og er jo, det er ikke så mange andre plasser som det er klart, men altså, det er sånn små byer, så, ja, altså alle sånne her, ja, alle merkelige, sånn KFM Oslo er i toppserien nå, ikke sant? Det er jo, ja. Sånn, så eneste Oslo-laget som er i
serien, sant? Og så er det jo mye sånn rart, og Lyn gikk det jo helt av dundas med, og nå hadde de jo tok de rekorden fra Brann på største publikumstilsetning på en fotballkamp når Lyn skulle møte Vålerenga og sånt. Ja. Ja, nei, det ja, nei, det er rett og slett ja, nei, det er sant. Du ser litt sånne rare lag som av og til rykker opp, og liksom Sogndal klarer å være en sånn fotballdestinasjon, selv om vi stort sett er i denne Obos-ligaen. Det er jo, og der, det hørte hva det greier at det er på den der ja, i Sogndal fotball, faen, tror de det er 80 ansatte eller sånt. Det er sånn vanvittig svært. Jo, men altså, vi har gjort veldig mye klokt og sikkert i den klubben har vært sånn dønn seriøs administrasjon og gjort, altså lagt veldig mye forskjellige andre ting til denne forsøkende campus og hatt godt samarbeid og sikkert ha en trygg økonomi og rundt, og en liten, men veldig flott stadion og sånne ting også, sant? Så det er jo... Det er jo litt sånn du må kunne drive klubb med også. Ja. Åh, ja, det var... Men litt videre til... fra sportsgjørnet til... som sagt, savner... Det skjer jo ingenting i bergenspolitikken om dagen. Det er jo ganske kjedelig for tiden. Men har det faktisk vist seg at, faen meg, Trond Tystad, altså, alt denne fyren er klar å rote seg borti. Trond Tystad... eier en såkalt russerhytte. Det er da en hytte som ligger rett på russergrensen, så konen hans har et eller annet leid ut til russere, og det er ikke hvem som helst russere, det er jo sånne der toppolitikere i den regionen i Russland. Ja, og hun er vel fra Russland, ikke hun da? Ja, hun er russer da, det er jo så vidt greit nok, men og jobbet med russisk turisme før og noen greier. Og, ja, nei, og nå er jo dette selvfølgelig blitt ganske betent, og det er et eller annet, det ligger tett på den der Bardufoss flystasjon, et eller annet sånt. Ja, nei, ja. Og dette ble plutselig oppdaget da, og så har jeg da Tystad har liksom vært på, ja, PST, ja, plutselig kastet alle kortene, og ja, nå skal de selge den hytten, og det de kan, ja. Og de der russene, de prøver jo å få solgt de der hyttene, fordi at de får jo merkelig nok ikke bruke de hyttene lenger. Det var jo dumt. Uff. Ja. Nei, når dere kommer fra et rasshøl-regime, så er det straffen, da blir dere kjeppejagde fra Nord-Norge, så enkelt er det. Ja, det er jo helt nydelig. Men jeg må jo si, jeg skal ikke... Vi har snart altså fri utsikt, en av de største militære anleggene i Norge, og flyplass og greier også, så er det jo, ja, fuck off, altså. Rett og slett, fuck off. Ja, rett og slett, og... Altså, skal ikke holde imot noen at de er russiske opprinnelige for all del. Men når du har forbindelser langt inn i det russiske regimet, så skal du være har jobbet med å få høytstående russere til å kjøpe hytter i Nord-Norge. Ja, greit nok at det er 10-12 år siden før Russland først begynte å invadere Ukraina, men likevel, jeg liksom, igjen, skal ikke liksom holde imot noen av de, altså selvfølgelig finnes det hyggelige russer, det handler ikke om det. Det er jo bare det er et regime som, ja, og en sånn holdning gjennom staten i Russland, så totalt er på kollisjonskurs med våre holdninger. Ja, han har altså rett og slett manipulerer sin egen befolkning og styrer stell, og ja, det er jo et propagandaapparat uten like, og ja, driver med helvete og faenskap mot andre stater, rett og slett. Så det er jo...
Ja, så det er jo litt sånn, bare slutt å være naiv og ja, sjekke ut hvem vi selger til. Og... Ja, og altså uansett, det synes jeg det har alltid vært noe i vei med denne russiske holdningen. Og det er da, altså, nordmann har en egen evne til å være så jævla blåøyd, altså. Det er så naivt mye vi holder på med, og Det, å være naiv og sånn, det kan jo være overfor svensker og dansker og EU, Europa, briter, hva som helst. Men du kan ikke være naiv overfor russere. Det er ikke sånn det funker. Det er, sorry, Mac, altså. Det er ikke sånn det... Han har sånn her, sett av de her forbudszonen russerne har fått mot å laste fisk, og så finner de jo bare en fjord oppe i Svalbard der de gjør det i stedet for. Så Vi må jo forstå på et eller annet nivå at driter vi oss og hva vi mener og bestemmer. Det gir de fullstendig faen i. Alt, det eneste de forstår, det er en kule og en mann. Det eneste de forstår. Det er sånn det er. Det må vi for en eller annen gang klare å innse. Og nå når man er, ja, jeg kan ikke være alt for pessimistisk, men det er jo litt sånne mellomkrigstidstendenser for tiden da. Ja. Og det skal, selv om det skal regjeringen ha, altså at de faktisk har begynt å ruste opp og investere, er jo bra, det skal de ha. Gjort mye bra der. Men det er jo ganske sent. Det burde vært gjort for lenge siden. Og den kritikken kan vi også gå til et parti, meg og deg, medlem av Bjørn Magne, som ikke heller prioriterte forsvar høyt nok for noen år siden. Sant? Og, ja. For all del. Men Støre skal skryte for denne satsningen på forsvaret og det der Nansen-programmet som faktisk har blitt ganske bra. Skal ikke være... Men denne helvetes... nå ser vi... Så det verste, aller verste jeg vet, det er medgangssupportere. Det er det største drit som finnes. Altså, de burde vært skutt hele gjengen. Altså, du ser bare... liksom... akkurat når krigen eller invasjonen av Ukraina begynte for 2 år siden, så skulle hele verden støtte Ukraina. Det var faen ikke måte på hva man skulle stille opp med. Men når ting trekker ut i tid, og det er ikke så du får ikke sant, og det er ikke så poppis lenger, så svikter folk, og det gjelder både ja, denne jævla fuckings kongressen i USA. De kan bare dra til helvete hele gjengen. Driver og utsetter de pakkene til Ukraina og er nærmest i ferd med å gi Russland et overtak, for at de driver og de jævla idiotene driver og trenerer alt. Og så vet du, de nabolandene til Ukraina, så nå skal de plutselig slutte å støtte dem med våpen, for at nei, det går jo ikke veien og sånn. Så det er de største rasslene som finnes. Det er medgangssupporter, altså. Det er Nei, det må jo bare pushes på. De må jo få en sjanse til å kvitte seg med det der rasshølene, rett og slett. Så, nei. Det eneste støtte som hjelper, altså. Ja, og det er bare våpen, så ja, altså, diplomati, og vi må forstå Russland. Du kan forstå Russland i din egen anus. Det kan du bare drite i. Det er ingenting å forstå. Det enkleste folk forstår i russerne, de er tett i pappen. Det de forstår, det er vold. Sorry, Mac, men det er sånn det er. Og Boris Johnson har jo helt rett i at, du kan si mye stygt om Boris Johnson, det er helt greit det. Han har jo faen meg helt rett i at hvorfor skal det alltid gjenta seg gang etter gang etter gang at Europa skal møtes av fascister og despoter med å liste seg rundt dem. Og bare sånn, aldri stille litt ansvar, bare liste seg rundt i sånn lett på tå og bla bla bla. Ja, akkurat som de gjør med Hitler, det samme gjør det nå med Putin, sant? Altså før han gikk til full invasjon av Ukraina, så gikk jo alle bare og gikk så stille rundt han. Hvis de bare later seg ikke finnes, så blir han sikkert ikke sint. Altså det er jo så faen meg så jævla provoserende at, ja, må jo faen meg gå an og ha litt baller av og til, altså. Kanskje møte sånne folk som det der med som en sånn der metroseksuell kattepus som
har 5 års abonnement på en av yogaklubber, altså. Det kan du bare glemme. Nei, det er feil medisin. Det er vel sånne verdier, det er sånne folk verdsatte aller minst her i verden, så... Ja. Det er som Winston Churchill sa, you can't reason with a tiger. Og det mente han selvfølgelig Hitler, sant? Ja. Og det har han helt rett i. Du kan ikke forvente rasjonelle, fornuftige ting for folk som er fullstendig blåst i skalen, og så åpenbart ikke deler dine verdier i det hele tatt. Nei, altså, jeg er maktsjuk og sitter for lenge med makt, og har for mye makt. Det er jo rett og slett ustabilt. Du møter jo, nei, eneste som hjelper da er å kjempe og støtte Ukraina. Ja da, og Stoltenberg skal ha alle honnører. Han har gjort en kjempejobb som generalsekretær i NATO. Det er åpenbart falt en jævlig dyktig og flink fyr. Men altså, hvis Europa nå og USA svikter og sultefogrer Ukraina til at russerne vinner til slutt, så kan de bare dra til helvete i hele gjengen. Altså. Det er så jævlig patetisk og svagt. Men ja. Nok om det. Pleier du å tipse når du er på restaurant og pub og sånt, Magne? Nei, jeg gjør det vel litt for sjeldent, men jeg pleier, hvis jeg er veldig happy for servicen, så pleier jeg da, eller jeg vet kanskje plassen sliter litt, eller et eller annet sånt, og ja, har en ekstra god dag, så pleier jeg å tipse litt også. Spørsmålet litt, selvfølgelig litt hva det er, men nei, altså, jeg har gjort det, men jeg gjør det sikkert for sjeldent. Men jeg synes det er en fin ting, en veldig fin ting å gjøre hvis du ekstra, altså viser hvis det har vært ekstra god service og sånne ting. Ja, ja hvis servitøren er en mandig stripper, så slipper du en liten 50-lapp i stringtrusen og sier nei. Neida. Tror du da det går på DAF og sånn? Og du er ikke på sånne plasser med Magne, er det sant? Nei. Å nei. Nei da, bare kødda. Nei, jeg er litt sånn, jeg synes jo det der er litt ubehagelig selv. Og jeg tenker jo i utgangspunktet at nei, helvete, i Norge så har jo folk lønn. Alt lønnsforhold og sånt skal være fikset, så det er jo et tips, skal jo egentlig være unødvendig. Men altså, det er jo ikke sånn, det er jo ikke den bransjen der du tjener aller best heller, sant? Så, men av å sette pris på det, kanskje rundt sånn høytid og sånt, eller rett før høytid og sånt, når du vet at folk kanskje trenger litt ekstra i lønningsposen eller noe sånt, eller du vet at du har en eller annen plass du setter litt pris på, så er det jo veldig, kan det jo være veldig lurt å gi en liten ekstra slant da, sant? Så. Ja da, og for all del, sant? Men det er jo litt det der at du kan føle litt at det forventes at du skal på en måte sette en pris på servicen da, til, og det synes jeg kan være litt ubehagelig, men ok, greit. Jeg er litt sånn, jeg må innrømme det. Hvis du bare skal kjøpe en øl, så har jeg ikke alltid tipset på det. Det synes jeg er litt sånn rart. Men er det sånn restaurant med sånn, så tar jeg gjerne og runder opp da, for all del. Men, sant, og det er sant, og så har det vært en debatt det siste om en som mener at å tipse, det er skal vi se, feil sak fikk opp. Nei, at å tipse og tipse, at det skal ikke kunne tipse, eller bør ikke tipse i Norge, fordi at de ansatte skal jo ha fast lønn og sånn. Men så er jo det sant det, som to damer her, som jobber i utelivsbransjen, sier at, men lønn i den næringen der, den er så jævla dårlig. At tips er faktisk nødvendig. Og hvis man vil gjøre noe med det, så må ikke man kritisere at de tilbyr deg å gi de tips, da må du faktisk gjøre noe med arbeidsforhold. Og det er jo sant, og det er jo... Du har jo litt ugunstig arbeidsforhold, litt minst i den bransjen. Det er jo sene kveld, og,
og tjo og hei også, sant? Og i tillegg ikke all verdens god lønn heller, sant? Så det er jo, nei, igjen liten, av og til en liten påskyndelse, synes jeg er på sin plass. Ja, og sant, i dag så har det blitt sånn at å jobbe som i pub eller som servitør, det er jo bare, det er nesten ingen som jobber med det på fulltid hele livet lenger. Nå er det jo studenter og folk som har det som deltidsengasjement i en kortere periode, liksom. Og så forlater de det yrket. Og, det er, før, og det, er jo, det er jo ingen så, nesten ingen som er organisert i det yrket, men de får i hvert fall. Og det fører jo til at det blir sånn pisse nedover effekt, da. At det blir alt bedre, og vi kan tilby folk i ræva lønn og sånn. Mm. Ja, så, men også er det jo, men altså det er jo, altså for litt sånn mindre restaurant og pub og sånn, så er det jo sånn, altså det er jo en, ja for de litt mindre selskapene, så er det jo relativt marginalt også, sant? Så det er jo, sant, du må jo, du må jo få ting til å gå rundt også, så sett litt pris på de ansatte også, med tipser litt også, rett og slett, og prøv å bruke bredden av tilbud, spesielt hvis du bor i sentrale strøk også, sant? Eller mindre plasser der du ikke har så mye, og det, sånne ting nærmest kan være en hjørnestein, og du kan få deg en matbit når du kommer sent hjem fra jobb, for eksempel, eller du trenger overtidsmat, eller hva som helst, eller du har ikke så mange andre tilbud også. Det er ekstremt viktig å sette pris på sånne tilbud, altså. Helt klart. Og altså, jeg har jo skjønt det også sånn at det er, altså, i sånne restaurantnæring, så er det jo så jævla små marginer at det går nesten ikke rundt. Og da skjønner du at når de ansatte da kun jobber da midlertidig, så er det jævla lett å bare dumpe lønnsforhold totalt. Men, så nei, jeg vil bare si opp for folk, ja, vi må nok fortsette å tipse, og ikke være sånn arrogant rassøl. Altså, hvis du har kjøpt en pastarett til 165 kroner, så får du en pastarett som er verdt 165 kroner. Ikke begynne å klage og skape deg, og oppføre deg som du var på en av en Michelin-restaurant, altså. Det er faen meg for dumt. Ja, ja. Her har vi en drømmesak for Trond Knudsen. Annie skal ha sex med 600 menn. Satt sin mål om å ha sex med 600 menn på ett år, og hun har kun ett krav hvis hun skal ha sex på henne, og du kan gjette hva det er for noe. Nei, klarer du ikke å ha sånn litt farten i hvert fall. Ja, nå skal du høre. Det eneste kravet er at det skal filmes og legges ut på internett. Altså, her hadde jo far med Trond Knudsen, han hadde jo, bare for å slippe til nok ganger, så han hadde jo gått under falsk navn og klippet håret, og hatt løser og løsbar, så alt mulig, bare for å slippe til nok ganger. Jeg har heller barbert seg helt, latt skjegget gro litt, og grann andre. Gjennomstått i 25 forskjellige pseudonymer, for å være med på filmen nok. Han har sikkert til og med lagt om til Fana-dialekt for å kunne være med, liksom. Han har sikkert blitt trønner også, bare for å... i desperasjon. Ja, nei, men det er jo helt utrolig, da. Altså, en ung dame som da skal sette en rekord av 600 på et år. Har tidligere fortalt at hun skal ha sex med 300 menn i 2024, og at hun ikke synes det er et uoppnåelig mål, tvert imot. Allerede 27 år igjen har allerede, i år allerede hatt sex med 100 stykker. 100 menn. Oh.
Ja, og alle kan selvfølgelig kontakte dem på OnlyFans. Herregud. Ja, ja. Nei. Altså, dette er jo... altså, hun der kunne jo egentlig bare Bjørn Tore Olsen og Trond Knudsen delt imellom seg. Så kunne de bare... Så kunne de bare sånn... Vi har hatt 50 synonymer. Nei, ja, da, vi har jo... Nei, altså, jeg mener 150... 300 synonymer kvar da, kanskje? Ja, ja. Og så bare liksom bare... Jeg er Lafranc fra Frankrike, og så bare holdt på sånn, og altså, til slutt så ville jo folk kjent igjen kukene til de der på film, da. Men ja, de har vel ikke endret frisyren der og holdt på å skrive. Og plutselig ser du bare Knudsen med sånn hanekam på kuken. Enda før spenker. Ja, ja. Nei, hva skal han si? Hver sin lyst, får han si. Lyst, ja. Det, ja, det kan... det er jo... Men Knudsen og Bjørn Tore Olsen, dere får bruke kondomer, så kan dere jo smitte hverandre med et eller annet. Hvor damen er sikkert frisk, men hva dere er, det kan gudene vite, det er jo... Må jeg få bruke det som er av ulike kondommerker da, for ikke skjule at du bruker samme kuke mange ganger, liksom. Eller? Ja, ja, ja. Nei, det er sånn, ja. Ja. Neida, det er sånn, klart kommer det sånn reality-serie om Knudsen og Bjørn Tore Olsen, pornobrødrene eller et eller annet sånt. Ja. Men egen sånn realitisere om dit. Ja, ja. Nei. Men jeg synes du kunne begynt med 169. Kanskje. Det er for akkurat... ja. Men fra filming av sex til filming av sex. Han er en fyr som liker såkalt cuckold. Cuckold. Han liker rett og slett at konen hans da har sex med andre menn, og så filmer han det. Og han liker å filme det, og så liker han å se på det etterpå. Ok. Vær sin lyst. Ja, ja, vi er jo liberale folk, så det er greit, men jeg er jo enig at det virker litt spesielt. Ja, for noen er kanskje overkant spesielt, men. Ja, nei, det er, da er du liksom i overkant opptatt av å dokumentere ting. Ja, du er, altså, du er jo en slags dag, altså, igjen, liksom sånn, ja, du skal i hvert fall ikke være en sånn misunnelig type av deg, for å si det, så er det MILF da, for altså, se at partneren sin har seg med andre, mens du også filmer, liksom. Det er jo litt det samme som sånn, kanskje går med sånne kuklås også, liksom. Du er ikke med på deg selv, liksom. Det. Ja, og, altså, en ting er sånne swingersklubb, jeg har ikke vært på swingersklubb, så skal jeg ikke, men ok, der er det liksom litt sånn at du må dele, men da har man... som jeg har forstått, det har man seg jo selv med noen andre mennesker, liksom. Ja. Altså, det er jo litt noe annet igjen, da. Mm. Men ja, det der å filme, altså, sånne kuklås, ja, det er som, går på swingersklubb, og så i garderoben, så setter de en kuklås på kuken, for det er liksom, de skal bli maksimalt opppisset og invitert til å ha sex, men de kan ikke det, for de har en fetisj for at de skal låse kuken inn, og derfor, ja, det virker faen meg så sykt. Altså, hva er det for noe? Hva er så feil av folk? Ja, nei, jeg vet ikke. Men kan det ikke være litt, rett og slett litt hardt for stelle også, hvis han liksom står og stong imot i lengre perioder? Det kan ikke være veldig behagelig heller. Nei, nei, sant? Altså, det er jo en sånn omvendt pietisme, rett og slett. Mm. At
du betaler eller går inn på en sånn svingersklubb bare for å bli, men du får ikke lov til å knulle. Altså det bare, hva det for noe syke greier? Det, men jeg kan jo forstå at kanskje på en måte det som det er utbredt blant nordmenn, for det er jo en del folk som er sånne der, de skal være så litt drøye, men samtidig ganske skittende, liksom. Så det er, altså, nei, jeg har jo fortalt noen ganger om han som hadde mistet nøkkel til denne kuklåsen, så synes han var så pinet at han dusjet med, han har rustet. Nei, herregud. Nei, da oppsøker du hjelp ganske fort, altså. Ja, det gjør du faktisk. Ja, til sist blir jo dette her så vanlige problemer, at det blir egne sånne kuklås-smeer, liksom, som hjelper til. Kuklås-smeer? Ja, eller mindre plasser, så er det lokale brandvesen, og så har sånn kuklås-verktøy, så de må hjelpe til for å... Ja, du har jo... Nei, jeg har sånn kuklås-smeden, vi er døgnvakt. Nei, nå har låst kuklåsen kilt seg igjen. Jeg har låst meg ute og kuklåsen. Jeg har jo fortalt før om han som var med på sånn fetisklubb i Oslo på 80-tallet. Han skulle sette sånn kjetting, fetisjen hans var sette sånn jævla kjetting rundt kuken her, hva det var for noe. Og så har han glemt hengelåsen hjemme, så han bare lagde en knut i stedet. Nei, opp denne knut. Så gikk han diskret inn på legevakten i Oslo for å få hjelp, og så var det jo sånn der, nei, denne må av fort, for ellers får du koldbrann, og så var det sånn, liksom en greie med at det er brannvesenet, for de hadde ikke kraftig nok utstyr på legevakten, de måtte tilkalle det som sånn der hydraulisk saks og vinkelslip. Sånn greie med at de måtte trille og holde fyren ut på gaten til den brannbilen, altså, så var det bare fyr slå under sånn der teppe på en båre, sånn der gnisten føyk. Jævlig diskret, liksom. Nei, det er det. Låse kuken inn i, jeg husker hengelås på all del, og ikke kast nøkkel, liksom. Nei, ta godt vare på nå, gjerne vedlikehold hengelåsen også. Det. Ja. Men det var vel dagens forbrukertips også, kanskje, eller vedlikeholdstips for gutter på gulvet. Ja, kan man si. Ja, ja. Nei. Også porno er kultur. Mm. Et innlegg her fra Ørjan Grei Jonsen. Pornografi er også et viktig kulturuttrykk, og så viser han til liksom at en del sånn kulturuttrykk åpenbart er inspirert opprinnelig fra porno og sånne ting, og Madonna danset rundt i noen sånne porno pornogreier, pornoinspirert klær og noen greier sin tid. Og det er jo sant som mange har sagt faktisk, at det kan ikke underslå at veldig mye av den teknologiske utviklingen i verden kan vi jo takke pornoindustrien for, faktisk. Ja. Ja. Det er ikke kødd engang. Ja. Ja, men det er ikke kødd engang. Altså, både i sin tid utbredelsen av videomaskin, VHS-maskin, VHS-teknologien og alt det der, det kan du faktisk takke, og ikke minst senere internett, ja, og muligheten til å se filmer på internett, det er jo pornoindustrien som har laget den teknologien. Så ironisk nok så er det jo sånn at når Olaug Bollestad lager en ny sånn der internettvideo for KrF, så bruker hun jo teknologi som indirekte pornoindustrien har funnet opp. Ja. Så liker det eller ikke. Men det er jo sant, da. Mm. Men jeg er jo så vidt enig i det at porno er jo jævlig mye forskjellig. Ja, selvfølgelig er det veldig mye drit i porno. Ja, det er overgrep, det er utnyttelse, det er, ja,
Ganske urealistisk i veldig mange, ja, mange tilfeller, ja, kanskje, men... Urealistisk, en eller annen idé om at du kan kjøre kuken opp i reven på folk og til så helst uten samtykke. Nei, sånn er ikke verden. I realiteten, sånn funker det ikke. Men de har jo så vidt rett i at det er jo mye forskjellig da. Det er jo ikke bare det. Det er også mye skildring av ganske normal seksuell omgang. Så det er litt eller at kanskje liksom gi Otta liksom heller en side i rett. Nei. Nei, men altså for å være litt alvorlig også, så er det jo kanskje da at kanskje må prøve å regulere og vårt eget ungdomsparti var vel en stund for altså merker sånn etisk porno også, så det er alt ok at da fikk jeg sånn harepusmerke, eller hva det var du ville foreslå at du skulle merke sånn etisk porno mer da. Altså litt sånn kontroll, ja. Må du heller, er det mye mer sunn retning å gå over da? Ja, ja. Nei, men klart det. Og altså, det er jo som alkohol, du kommer jo aldri til å bli kvitt det, uansett. Nei. Det er en utopi å tro at du kommer til å bli kvitt porno, liksom. Og i Norge har man jo intenst tidligere forsøkt å både bli kvitt på porno og alkohol, men det funker jo ikke. Nei. Jo, altså, men det finner jo sin vei, uansett. Det var ganske lett å få vekk denne sladden på disse gamle filmkanalene og sånt, når det var rundt midten. Svensk tekst, det har på TV-1000, ja da. Ja, det var liksom sånn, det sier litt om den gjengen i medietilsynet, det var nivået. Ja, vi var lenge for norsk tekst, da blir det sladd, og så bare selvfølgelig en av den løk da testet ut, hvis du bare tar svensk i stedet for hva skjer nå. Så det er jo... Ja. Nei, men altså igjen, det er jo, det er mye drit innenfor, og det er ikke bra. Men samtidig så er det jo mye porno som viser ganske normal seksuell omgang mellom folk også. Folk får jo, jeg er noe liberal, folk får jo lov til å like det de har lyst til å like. Og det er kanskje mye som er rart, men som gjennom samtykke forandrer ganske normalt da. Så liksom det er mye bedre å regulere porno på en ok måte enn å liksom innbilde at du kan liksom forby det. Og det er noe en gang sånn at ja, Rødt eller de gjengene kan mene hva de vil for all del, men det finnes noen gang kvinner også som liker å se på porno. Det er noe sånn det er. Ja. De må bli inspirert av porno, ikke minst. Ja. Jo da, men altså, ja, så er det jo, ja, sant, altså, men de lever jo tross alt i en global verden med internett også, sant, så det er jo, ja, du måtte jo begynne å plukke ut nettkablene også, liksom, det er jo, sant? Hvis miljø i landet så hadde det jo sikkert bare hadde det skjedd, sant? Så hadde de bare lagt en sånn undergrunnskabel eller noe sånt for å spre materialet sitt, så. Ja, det er mye kabel på Landås, i hvert fall den Bjørn Olsen legger det. Nei, men vi kan ikke bli helt Iran heller, sant? Nei. Og det, altså, det... Jo, men alt finner sin vei, og altså til og med sånne, de sier jo da, til og med hvis du hadde flytt fly eller drone eller hva som helst over husstokken i Teheran, så er det den plassen i verden der det finnes
mest tette til parabolantenne også. Folk vet å finne vei uansett. Så. Ja, da. Så det blir liksom sånn når du hadde forbundstid, for eksempel i USA på alkohol, så det var mye som ble skrevet ut som medisin da, for å si det sånn. Ja da, jeg snakket med en som var vokst opp i Vaksdal, det var jo så kalt avholdskommune helt ut på 80-90-tallet, tror jeg. Han sa jo at det var jo det førte jo bare til en enorm ulovlig omsetning. Altså det var liksom sånn, du hadde egne båter som seilte inn fjorden med smuglet sprit. Alle hadde hjemmebrennsapparat. Og mange, hverken de som lagde hjemmebrent eller smuglet sprit, spurte jo om alder eller noen ting, sant? Det var jo, og det var liksom, det var såkalt rusfri dans på lokalet, så var jo faen meg ingen inne på det jævla lokalet i gymsalen. Alle var jo utenfor, og der kunne de drikke i skjul. Ja. Så drev de jo slåss og falt i elven, og folk frøs i el og holdt på. Altså, det var en sånn helt sånn totalt misforstått forsøk på regulering. Og det er jo, som jeg har sagt mange år før, altså, den der norske alkoholreformen på 90-tallet har jo vært en kjempestor suksess. Altså, det der med at du har hatt en sånn desentraliseringsreform i Vinmonopolet. Og man har liksom tilpasset avgiftene på alkohol mot gjennomsnittsinntekten. Altså, selvfølgelig ja. Avgifter, det er helt greit, men at, altså, at det gjorde den gangen, det var jo tilpasset avgiftsnivået mot gjennomsnittsinntekten. Før hadde du nesten ingen råd til å handle på polet, for det var så dyrt. Nei, det er sant. Sånn? Så har du liksom, og det har jo vært en suksess. Du har jo, altså, heimebrennskulturen er jo nesten utryddet. Det er jo nesten ingen som smugler sprit lenger, for folk har råd til å kjøpe det på polet. Ja, ja, og du får kvalitet. Du vet hva det er, du vet hva det inneholder, og ikke minst du kan få varer fra hele verden, sant? Og altså gode viner, godt brennevin, og du får godt sterkt øl på polet. Om du foretrekker det også, sant? Så det er jo så definitivt også en kompetanse innenfor det området også. Ja. Og det, ja, sant. Da burde du gjort det samme porno. Pornomonopol. Kan vi ansette Bjørn Tholsen som pornodirektør? Ja, ja. Han sitter da liksom... Så han sitter og godkjenner alle filmene som skal slippes ut i markedet, liksom. Gedigen stab, vet du. Tenk å være pornokontrollør, eller pornolisensiør, eller sånn sånn. Sitte 7,5 time hver dag og se porno. Faen, må jeg ta den siste timen med... Nå fikk jeg toknekken, og nå er det analsex. Ah, nei. Nei, endelig helg. nok spruting for denne gang. Ja. altså hvis du har utlyst stilling som sånn profesjonell porno titter, holdt på å si, så hadde faen meg, det hadde jo vært 1,5 millioner hadde du søkt den jobben. Det var så skikkelig. Det hadde jo vært drømmejobben til Bjørn. Sånn vild krangel om hvor du skulle legge de regionale kontorene og sånt. Det blir en sånn diskusjon om utflytting av statlige pornoarbeidsplasser, eller pornokontrollere arbeidsplasser rundt omkring i Norge. For porno til Førde, akkurat sånn. altså litt, selvfølgelig et kontor i Nord-Norge, et i Trøndelag, og så selvfølgelig legger et eller annet til Hamar. Og, ja. Ja. Nei, jeg kan samlokalisere lotteritilsyn og pornotilsyn i Førde, sammen med fredskorpset, selvfølgelig. Nei, altså hvis
hvis Trond Knudsen hadde søkt den jobben, så hadde han sikkert krevet sånne der så hadde han sikkert krevet sånn turnusordning, sånn 3 uker på, 3 uker av. Kan ha suttet i sånn her gammel fiskebåt utenfor Østevoll og satt på porno i 3 uker i strekk og satt 3 uker fri. Ja, bare for pleie håndledd og alt. Ja, alle lurer på hvorfor liksom hvorfor sjøen utenfor Østevoll er blitt sånn ekstra salt i det siste. Utslipp fra all runkingen til Trond Knudsen. Du må ha egne havforskere da, til å sjekke vannkvaliteten der da, til sine skadelig for omgivelsene og vannkvaliteten. Kan Østfold ikke bare få havforskningsinstituttet, men også analforskningsinstitutt? Han forsker på så forskjellige typer anal. Nei. Eller synes du det var en revva idé? Nei, det tror jeg var litt revva. Jeg tror ikke jeg går og foreslår det nå. Nei, det er vel såpass desperat at det er arbeidsplasser, til og med KrF har det spørt foreslått det, eller ja. Ja, fange gode, ja. Nei, men vi får gå litt inn for landing her. Ja, denne gangen så var det meg og gode Bjørn Magne Hufter, bare du har det med deg, i Gutta på gulvet. Vi har hatt en veldig gøy sending. Her er sending nummer 15 i 2024. Jeg håper du også har kost deg, kjære lytter, og fått slappet av og tatt deg en pilsner og sånn her på lørdagskvelden. Vi er tilbake neste uke, og da vil vi stille med Tveiten tilbake, tror jeg, faktisk. Vi får vente i spenning og se. Uansett, tusen takk for denne gang, og ha det bra! Ha det bra! Du har lyttet til Gutta på gulvet.